Jeg skal innrømme det. Det surt å ikke være en av finalistene i årets Skal vi danse. Men sjetteplassen har møtt første og andreplass for en liten prat om hvordan det å stå i finale på lørdag. Se på deg. Det paret som går direkte til finalen. Einar og Anette! Altså, finalista. Herregud! Hva tenkte dere, Jon Gunnar og Einar, når dere skjønte sånn? Ok, vi i finalen av Skal vi danse. Overveldende, fantastisk og deilig. Helt rått, altså. 12 uker med dans, hva liksom, det liksom verste øyeblikket på parketten? Uten tvil, jiven, når jeg fikk en slags mikro-blackout. Annette ropte på meg inn i, gjennom hodet mitt, og jeg, beina bare gikk sånn. Så jeg ble veldig lei meg etterpå. Uforholdsmessig trist. Gråt masse. Gråt masse. Ja, nei, uten tvil, når jeg missa på showdansen, og er fullstendig ute i vanvittig mange takter, og når jeg endelig kommer meg i gang igjen, og jeg går bortover, så ser jeg meg selv gjøre sånn. Har dere blitt litt forelsket igjen etter, ikke? Vi snakker ikke om det. Ikke vi er bare veldig glad i. Vi er blitt glad i de. Heldigvis, egentlig. Det hadde vært litt ødeleggende. Det hadde vært vanskelig. Og helt til slutt, hvem vinner da? Det blir dødt løp, tror jeg, altså. Det var Einar og Jan Gunnar, det. The winners! The winners, første andreplass. Og det sånn kjedelig, det sa jeg til det. Når sånn, hvem vinner, så det sånn, det blir dødt løp begge to. Og da ble jeg sånn, en av dere vinner, si hvem det er! Herregud, jeg kjenner at det er litt bitterhet inne fra hjertet ditt at du ikke er i the final. Nei, jeg er alle jeg som er i finale om å være i finale. Men litt bitter, ja. Jeg har blitt grusom. Ja, jeg blir veldig stresset av deg. Du blir skuffet. Jeg blir mer sånn oppriktig bekymret for helsa di. Ja, men når man går inn i noe sånt, og man begynner å lukte pallplass, da blir man gær. Ja, men det skjønner. Så jeg blir avhengig av oppmerksomhet, selvbrudning og drømmen om førsteplass. Det skal jeg vet det. Men jeg føler at nå kan vi begynne på en sånn, sånn avvendingscamp for det, da. At du kommer tilbake til journalistmorten som grisekaffe og spiser yoghurt som en treåring. Ja, det synes jeg. Ja. Tilbake til det. Men kan ikke du vise et move som viser at du er verdig til å eventuelt komme til en finale? Som ser bra ut, som sånn, ok, he's got it. Hva er det? For eksempel at jeg gjør sånn her, da, sånn. Nei, så kan jeg ikke. Jeg kan ikke. Se nå. Se her. Ja, flott. Takk. Kjempebra. Herregud. Verdig vinner. Jeg er absolutt en verdig vinner. Se på meg, jeg kan krysse beina bort. Neida. It was very good. Det var sterkt. Det så faktisk veldig nydelig. Det så litt ut som at du måtte drite over på vei hjem fra jobb. Jeg følte meg litt sånn rundt da. Men jeg kunne vinne, det gjør jeg ikke. Men Jan Gunnar eller Einar gjør det. Og jeg skal i hvert fall være der og heie på. Og det blir gøy.